Hallo, hallo, denne Dixio, og velkommen tilbake til Feed the Beast Monster. Yes, ok, denne gangen så tenkte vi skulle se litt mer på quarries og noe som heter så mye som en feller. Jeg har allerede brukt denne her en del i denne serien, men det blir litt feil. Jeg har brukt denne en del på denne serveren allerede, men jeg tenkte det kan være greit å vise den frem til dere. Hva er det jeg er ute til her? Det er Kinesis er jeg ute til. Skal vi se, Kinesis, jeg tar noe gold og iron og ja, da har vi det. Ok. Yes, ja, det vi skal lage først. Vi skal lage noe som heter så mye som landmarks. Skal vi se om jeg har noen. Jeg har 2 stykk, jeg trenger 8 stykk. For å lage landmarks så trenger du stikk, som du legger der. Og så trenger du redstone. Nei, det gjør du. Jo, det gjør du. Nå begynte jeg å lure om vi rotet litt her. Så vi skal ha 1, 2, 3, 4, 5, 7 stykk. For vi har, skal vi se, 6 stykk. 6, 7, 6 stykk trenger vi. Oh, wow. Og så skal vi ta vekk den. Vi skal ta vekk den, og så skal vi legge redstone inn sånn. Og så skal vi ha lapis, eller en blåfarge, rett og slett. Og så legger vi det på toppen. Ok, så 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Yes. Da har vi 8 landmarks. Så skal vi gå ut i naturen her, ut i den frie luften. Jeg har forresten oppdaget en bøgg i denne her harvesteren. Skal vi se hva den heter, den... Jeg trenger ikke. Altså, for de som husker jo på med den harvesteren her, så var det en sånn zone som er markert, og du kan se det her også. Her går zonen langs her, liksom. Men så fant jeg ut at hvis treene vokser såpass mye at det livs og kobler sammen med treer som står langt ut forbi, helt ut her til og med, så tar han alt. Så jeg har faktisk funnet en bug i... nå tar han et tre. Det bråker så fælt. Ok, jeg har resten funnet en bug som gjør at du kan bruke harvesteren til å ta ned en hel skog så lenge livs er connectet, så bare sånn at du går opps på det, så kan dere rive... Vet du hva, så kunne det vært interessant å prøve det en gang, folkens? Å bygge et lite hus på siden hvor livs har kontakt med treverket i huset, og så ser vi om harvesteren river huset. Det skal vi sjekke, men ikke denne episoden. Det vi skal gjøre nå, vi skal her til. Her kan du se at jeg har lagt et ganske stort område nå, hvor jeg har drevet med quarry. Det som dere ser cobblestone, så er det ca. 3 djupt med cobblestone, og under der så er det helt holt ned til bedrock. Det er der jeg har hatt quarryene mine, for å si det sånn. Jeg har en quarry som nettopp har gått her, men den er nå ferdig, så da skal jeg rett og slett rive av denne. Jeg må bare plukke ifra en annen litt ting og treng her. Sånn, og så skal vi ha den. Yes. Nå kan du også se at frameverket, eller rameverket, vil forsvinne litt som leaves. Sagt men sikkert, så forsvinner det. Så det er litt stilig. Ok. Vi skal slå vekk en del av det her, og så skal jeg nå først vise hvordan en filler fungerer. Skal vi se, jeg vil faktisk slå det helt bort her, jeg. Sånn, og så trenger jeg ikke bry meg om de pipes der ennå. Ok, så det vi skal gjøre, vi skal rett og slett markere for filleren hvor han skal fylle igjen. Og det vi skal gjøre, vi skal stå her, og så skal vi ta 1, 2 og 3. Hvor djupt du vil gjøre det, det er helt opp til deg, men jeg liker å gjøre det 3, for da kan jeg stå her og plassere landmarks. Og det du gjør med landmarks, du setter en landmark sånn, eller ned på bakken der. Nå når jeg ikke det herfra, men du kan sette den på veggen på den måten. Så går vi bort her til... Og 1, 2, 3. Så skal vi ha en landmark der. Det er litt sånn smått mørkt inni her nå, men det går bra. Så må jeg bare fjerne noe av det her. Du kan se at jeg plukker ikke opp det igjen når jeg knuser dem. Så du slipper å ha masse sånn unødvendig frameverk i inventoryen din. Ok, 1, 2 og 3. Så skal vi ha en fakkel der nede, sånn. Vi skal rett og slett bare ta alle hjørnene her nå, enkelt og greit. Sånn. Og så 1, 2, 3. Og så en fakkel der. Ok, så da har vi sortet 4 stykk. Men vi skal ha flere enn det.
Vi skal altså også ha sånn, den kan jeg ikke sette på tydeligvis, jeg må sette den der, sånn. Vi skal også ha i den høyden. Det som litt viktig med den landmarken som står på toppen, de må stå inntil en vegg, altså de må stikke utover, eller så vil ikke dette fungere. Jeg jobbet en del med å finne ut det, jeg rotet litt i starten, men de må altså stikke ut på denne måten. Så vi skal ta det siste vi har og sette i den høyden der. Rundt hele greiene her. Sånn. Og hvis jeg nå stikker bort til den som her borte, så skal vi bare slå vekk litt her, så vi ser det litt bedre hva som faktisk skjer her nå. Hvis jeg nå høyreklikker på denne her, sånn, så kan du se at den legger opp et rødt merke som går ifra alle de her landmarkene og kobler de sammen til en firkant eller en kloss, for å si det sånn. Så nå er det markert mellom alle de her. Det er litt vanskelig å se på grunn av det er steiner i vei. Oi, nå må ikke jeg ta den, for da forsvinner den der forbi der. Men da går altså en rød linje igjennom her nå, og igjennom der, og så videre, og så videre. Det sier seg selv egentlig, det er veldig, veldig enkelt. Ok, så hvis vi nå tar filleren vår, og setter den filleren sånn at den er inntil den, sånn, så hopper landmarker av. Det er litt grann plagsomt til tider, fordi dette som regel ned i quarryen, men de er så billige å lage uansett, så det er ikke vanskelig noen gang. Ok, så da har vi en filler på plass. Jeg har glemt en ting, og det er det at jeg må ha med meg masse stein, eller det jeg vil fylle igjen med, rett og slett. Så skal jeg også hente noe mat. Skal vi se, vi tar epler. Epler er bra, epler er bra. Sånn, og så skal vi inn her, og så cobblestone. Jeg har 53 000 cobblestone, så jeg har ikke mangel på cobblestone. Sånn, da har vi en god del. Det bør være nok. Og så skal vi ta golden pipes her, golden kinesis pipe, de leder altså strøm, og jeg har byttet dem ut med gull av den grunnen at gull leder mer strøm, de leder 256 Minecraft joules per tick, så derfor har jeg gått over til gull nå. Jeg får nok ikke 256 ut av det med tanke på at jeg ikke får så veldig mye ut av nuclear reactoren min enda, men ja, jeg har i hvert fall litt å gå på her. Så det vi skal gjøre sånn. Sånn, og så skal vi rett og slett koble det på denne her, sånn at han får strøm. Der har han strøm, og så går vi inn i den, og så legger vi inn masse cobblestone. Sånn, da kan du se at han allerede har begynt å tette igjen. Og på den måten så kan du kjapt tette igjen quarries. Nå var det en ting jeg ikke gjorde her som jeg pleier å gjøre, og det er å ta en tur ned i quarryene for å sjekke om det ligger litt mer diamanter i veggene og sånn. Men det gjorde jeg ikke denne gang. Så fort gjort var det, da er han ferdig. Han lyser rødt her på grunn av nå er det fullt. Han har mer cobblestone igjen, men det er ikke plass til å gjemme. En annen ting med filler, jeg skal bare ta ut alt her. En annen ting med filler, det er at du kan gjøre den om til flaten. Det vil si at den flater ut et område. Du kan sette den til horizon, som jeg ikke vet hva jeg er. Og så kan du lage pyramider, og jeg har en zombie. Nå skal jeg vise et lite triks. Hvis du trykker F7, så får du opp et liksom rart felt. Det viser rett og slett hvor monster kan spåne. Så hvis du setter ut fakler sånn at alt det røde forsvinner, så betyr det at da er det umulig for monster å spåne her. Så yes, der var det en landmark. Den ligger under jorda, så den får ikke jeg tak i. Ok. Og der er det en landmark som ikke har poppet av. De er litt sånn smått bøgget de der. Ok. Så ja, du kan lage pyramider, og du kan også lage stairs med en filler, og box, og clear, og alt mulig. Jeg personlig har kun brukt den til å hva skjer nå? Hvorfor forsvant ting her? Åh, for jeg hadde han på clear. Åh, wow. Han begynte faktisk å ta vekk blokker. Åh, wow. Ok. Da må vi hive inn ny stein. Nå begynte jeg å lure hva som skjedde her, altså. Der har han tettet igjen. Ok, men jeg har kun brukt han til å fylle igjen quarries og sånn.
Men den funker nok til andre ting også. Ok, så da kan vi bare rive den igjen. Trenger ikke den lenger nå. Og så kan vi bare ta vekk dette her også. Sånn, og så skal vi ta cobblestone. Tette igjen alle hull. Veldig, veldig viktig. Liker ikke når det er hull. Sånn. Ok, og så, da var det et eller annet som smalt. Da var en eller annen zombie som slo vekk en fakkel. Men jeg vet ikke hvor. Det kan være under i quarryene her også. Ok, så det vi skal gjøre nå skal vi gjøre det samme prinsippet, bare med en quarry i stedet for. Og det betyr at jeg må inn og hente mer transport pipes. Det glemte jeg å grabbe med meg nå. Her kan du se at det er gule felt, som igjen er på grunn av F7. Gule felt vil si, altså rød felt vil si at der vil det spåne monster, for det er for mørkt. Altså, ja, det er ikke nok lys. Mens gule felt, det betyr at der vil det kun spåne monster hvis solen går ned. Så sånn funker det. Jeg skal bare sove, så slipper vi masse monster og sånn. Der. Ok. Det jeg skal ha er cobblestone transport pipe. Jeg håper jeg har nok med deg nå. Vi satser på det. Må få i meg litt grann matte. Ja, og så må vi faktisk lage flere landmarks. For å få til dette her nå. Så, jeg trenger stikk. Vi trenger faktisk mer stikk enn det med. Vet du hva, jeg skal faktisk bare lage planks. Skal vi kjøre planks. Så gjør vi sånn. Så bare lager vi masse sticks. Sånn, ok. 64 bør holde. Og så redstone. Sticks der. Og 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Nei, du trenger langt ifra så mange. Nå er det jeg som roter. Vi trenger bare en til. Vi trenger bare en, for det er litt annerledes på en quarry. Og så skal vi ha lapis. Legger lappes der, og så redstone sånn, og så har vi 4 landmarks. Ikke 8 denne gang, men 4. Ok. Egentlig så trenger du bare 3, men det er 2 måter å gjøre dette på. Egentlig er det bare dumt av meg å lage med 4 og få 3 hold i massevis. Så jeg skal vise med 3, men du kan bruke 4. Så det du gjør, jeg vil at quarryen skal grave herfra, så jeg setter den der. Og så setter jeg, skal vi se, nå må bare jeg tenke litt her. Jeg setter den der. Og så skal vi sette en borte i hjørnet her. Sånn, da har vi 3 stykk. Og jeg kan gå inn i det hjørnet som kommer inn i der og nå, og sette opp en 4 om jeg vil, men det er ikke noe poeng i det. For hvis du har en vinkel sånn som dette her, og du høyreklikker på den, så vil han automatisk finne ut at han skal sende denne strålen videre, for det blir en firkant, rett og slett. Så da har han satt opp en zone her. Kan bekrefte det her også. Yes, han har kontakt. Så hvis jeg nå setter ned en quarry, for tingene med quarryen, som jeg viste tidligere, hvis jeg setter den her, så finner han en standard størrelse. Hvis jeg fjerner den nå, og setter den inntil denne her, så lager en som er nøyaktig like stor som det området jeg markerte, for å si det sånn. Så på den måten kan du lage større quarries. Jeg er litt usikker på hvor store quarries du kan lage, men du kan lage ganske, ganske store. Ok, nå håper jeg bare jeg har nok pipes og sånn her. Vi skal i hvert fall ha en wooden pipe på toppen, og så skal vi ha cobblestone pipe oppå der igjen. Så vi må trekke denne her bort sånn. Og så skal vi ha kinesis pipes, som da er de pipene som leder strøm. Så skal vi bare fjerne deg, det trenger vi ikke. Jeg har funnet ut at hvis du har masse utstikk med kinesisk pipe som ikke går noen plass, så tar det faktisk strøm. Du musler strøm på veien, for å si det sånn. Eller, han tømmer i hvert fall batboxen unødvendig. Sånn, skal jeg bare kjøre det på innsiden. Nei, det går ikke det, jeg må kjøre det unna her. Sånn. Jeg håper jeg har nok. Jeg skal ha nok. Oi, bommer meg litt. Så setter vi en der, og en opp, og sånn, og der har vi strøm. Så, da skal denne være i gang. Straks han får stråler her nå. Yes, da er han i gang. Og da rydder han ut det området som vi har markert opp. Så sånn kan du bruke landmarks hvis du har lyst å lage litt mer større quarries og sånn. Jeg personlig
liker ikke å gjøre det på den måten. Altså, det spørs litt, det spørs litt. Men jeg liker best å bare bruke standardstørrelsen, jeg. Og så bare flytter jeg heller quarryen. For han kommer mye fortere ned til bedrock, og han kommer fortere ned til eventuell diamant, for å si det sånn. Jo større quarry du har, jo større tid bruker han på det øverste lager, for å si det sånn. For han har lengre områder å gå at og frem på. Og da tar det lengre tid før du når ned til det gode diamonds og sånn. Jeg vil bare sikre meg den der, sånn, for det trenger jeg. Ok. Yes, men da tror jeg vi vil avslutte episoden her, folkens. Ikke glem å abonner på kanalen, og kom gjerne med kommentarer. Gjerne kommentarer på ting dere har lyst til å gjøre og sånn i den serien her. For nå begynner ting å bli veldig automatisert hos meg. Så jeg har veldig mye ressurser og sånn. Litt lite gull, men det er vel noe som ordner seg. Så det betyr at jeg kan nå begynne å leke meg litt med ting og tang. Så kanskje dere sier fra i kommentarene hva dere har lyst til å lære i Feed the Beast. Hva dere vil jeg skal gå litt mer inn på for å lære dere. Selvfølgelig så kan jeg ikke alt når det kommer til Feed the Beast, men det er noe som heter en Feed the Beast Wiki som jeg kan lese meg litt opp på. Så skal vi se om jeg kan få til noe. Jeg tenkte jeg bare skulle drøye det ut til han begynner å mine her nå, for jeg har fått litt mer fart på han, kan du si. På grunn av dere Golden Pipe så får han mer strøm. Så hvis vi bare er litt tålmodige nå og venter til han har tatt ut alt her. Han er straks ferdig, og så skal han bare bygge opp rama. Åh, det var kanskje litt dårlig planlagt dette her. Dårlig timer. Oi, enda mer sånne quartz. Nei, men de får jeg i gjennom quarryen nå. Da kan du se at han har hogget ut det området som vi trengte. Så bygger han rama. Ramer har en standard størrelse, så det vil han båre ut selv, som er nettopp har sett. Ok, da er han straks ferdig. Og nå skal vi se at han vil gå mye fortere enn han har gjort tidligere. Eller ikke mye, men i hvert fall litt fortere. Ok, da var han i gang. Så fort får jeg inn stein og blokker og alt dette greiene her. Så yes, da ses vi i neste episode, folkens. Ta. Husk å vise din støtte ved å trykke like eller abonner.